President, ja, jeg tror av hensyn til Stortinget så skal jeg ikke forsøke meg på det som representanten Tove Karoline Knudsen kunne ha gjort, nemlig sunge en vakker sang. For stemmen er definitivt ulikt fordelt. Men jeg har likevel også, president, vært med å sunge på et sykehjem og bofellesskap på Lillehammer. Og opplever at selv om stemmen er ulikt fordelt, så kan alle være med i sangen, og det har stor betydning. Det å kunne leve et aktivt liv sammen med andre er viktig, enten med gamle eller unge. Jeg er derfor glad for at representanten Tove Karoline Knudsen setter søkelys nettopp på kultur og aktivitet som en sentral del av livet, hele livet. Det gjør så mye godt arbeid i omsorgssektoren i dag. Samtidig så vet vi at det svikter på det sosiale og kulturelle området, og at disse tjenestene både kan og må bli bedre. Vi må legge bedre til rette for kultur, aktivitet og de gode fellesskapene, slik at alle kan få muligheten til å være med. Det gjelder spesielt eldre som rammes av demens eller andre lidelser som hindrer at de kan delta i kulturelle aktiviteter. Jeg mener at kultur er et viktig virkemiddel i det forebyggende og trivselskapende arbeidet. De senere årene har vært bredt flertall i Stortinget om å gi tilskudd til den kulturelle spaserstokken, som også representanten var inne på. Spaserstokken legger til rette for samarbeid mellom kultursektoren og omsorgssektoren, slik at eldre på sykehjem og institusjoner kan oppleve kunst og kultur av høy kvalitet. Et mangfold av sjanger og uttrykk har vokst fram takket være denne tilskuddsordningen, og arrangementene har gledet svært mange brukere. Den kulturelle spaserstokken er en god ordning, og vi ønsker derfor å videreføre den. De eldre skal ikke bare være passive mottakere av kulturtilbud. Mange steder har de lagt sine egne aktiviteter og møteplasser. Og som representanten var inne på for en måneds tid siden, så er jeg invitert til å ta meg en svingom på dansegolvet sammen med Senior Dans Norge i Neshallen. Opplevelsen den varma og ga mersmak, for det seniordans er et flott eksempel på aktiv alderdom, gode opplevelser i hverdagen og folkehelse på sitt aller beste. Og den type initiativ vil jeg gjerne se mer av. President, kulturformidling brukes også som metode i behandling og pleie. Dette gir meningsfullte fellesskapsopplevelser og bidrar til å videreutvikle den gode omsorgen. Blant annet har vi kunnskap om at bruk av sang og musikk kan dempe uro og redusere medikamentbruk hos mennesker med demens. Stortinget har bevilget midler til å opprette nasjonalt kompetansemiljø for kultur, helse og omsorg i Levanger kommune. Kompetansemiljøet skal ha som hovedoppgave å utvikle og spre gode miljøterapeutiske tiltak i tett samarbeid med andre forsknings- og kompetansenettverk. Regjeringen ønsker å skape pasientens helsetjeneste. Da må vi lytte til hva pasienter, brukere og pårørende har opplevd og erfart i møte med tjenesten. Når brukere og pårørende snakker om kvalitet, er de som regel opptatt av andre ting enn det kommunene eller det offentlige legger vekt på. Det kan være mulighetene for å lov å dyrke en gammel hobby, mulighet med gode samtaler med mennesker med samme interesse, en god kulturopplevelse, eller ikke minst også gleden over et godt måltid, kanskje sammen med andre. Vi vet for lite om hvordan brukere og pårørende opplever kvaliteten i pleie- og omsorgstjenesten. Når vi skal forme fremtidens omsorgstjeneste, skal deres opplevelser og erfaringer tas inn i de nye kvalitetsindikatorene for pleie- og omsorgstjenesten, som nå Helsedirektoratet har fått i oppdrag å arbeide med. Indikatorene skal oppleves som relevante for brukere, og de skal gi et helhetlig bilde av tjenesten. Dagaktivitetstilbud gir mange brukere gode opplevelser og kontakt med andre mennesker. Sånne tilbud er også kjærkommende avlastning for de pårørende, og kan bidra til å hindre innleggelse eller utsette innleggelse på sykehjem. Inn på tunet er et sånt tilbud, der brukere deltar i tilpasset aktivitet på gården og opplever glede og mestring og kontakt med dyr og natur. Inn på tunordningen er et eksempel på godt samarbeid mellom landbruket og omsorgstjenesten. Og jeg vil videre vurdere muligheten for å utvide ordningen til andre næringer, arbeidsplasser og virksomheter. Her kan bedrifter og virksomheter bruke sine spesielle omgivelser og kompetanse til å utvikle et tilleggsprodukt som det er stor mangel på,
samtidig som brukere kan delta i aktivitet som er tilpasset deres livshistorier, bakgrunn og interesser. Mat og måltider er helt grunnleggende i en helhetlig omsorgstilbud. Måltid er også kultur, tradisjon og identitet, og det er også fellesskap med andre. Men ofte kan det være vanskelig å dekke alle måltidets funksjoner i en travel sykehjemshverdag, eller når en tjenestemottaker bor alene og mottar hjelp hjemme. Derfor er det viktig at vi legger til rette for god ernæring, og for at måltidet er en god opplevelse, et fellesskap og en varetagelse av en tradisjon. Rett til mat til rett tid krever kompetanse og samarbeid på flere nivåer mellom flere sektorer. Landbruks- og matminister Sylvi Listhaug har invitert ansatte i omsorgstjenesten til inspirasjonskurs i regi av Norges Kokkemesters Landsforening. Det har vært 8 fulltegnet kurs for kjøkkenpersonell landet rundt, og tiltaket har vært en suksess. Målet er mer matglede og økt matlyst for beboerne på alders- og sykehjem. Min gode kollega landbruksministeren har også oppfordret landets ordfører til å spise sammen med beboere ved alders- og sykehjem i deres kommune for å se at kvaliteten på maten er bra. Og dette er et initiativ som jeg også støtter helt hjertet opp om. President, frivilligheten danner et lappeteppe av relasjoner som binder mennesker sammen og gir livet mening. Det kan være gjennom fotballag, korsang, besøksvenn i turlag eller annen frivillig innsats. Frivilligheten gjør en helt uvurderlig innsats for å bidra til aktiviteter, sosiale møteplasser og bedre folkehelsen. Helse- og omsorgsdepartementet samarbeider med Frivillig Norge om å nå etablere en møteplass for folkehelse som speiler hele bredden av frivillige organisasjoner. Her kan frivillige møtes og utveksle erfaringer om hvordan de kan få med flere og jobbe bedre med frivillige aktiviteter. Vi vil legge til rette for at flest mulig skal kunne delta i frivilligheten. Derfor skal vi også, som Stortinget har sluttet seg til, utvikle en strategi for å mobilisere og ivareta frivillige organisasjoner i omsorgsyrken og styrke samarbeid mellom offentlig og frivillig sektor på helse- og omsorgsfeltet. Målet er å komme opp med tiltak som kan bidra til å rekruttere og beholde frivillige i omsorgssektoren. President, når brukere og pårørende uttaler seg om kvalitet, er det ofte hverdagslivet, mat, måltider, opplevelser, kultur og fellesskapet som framheves. Derfor har vi gjort det helt klart i regjeringsplattformen at vi skal utvikle en omsorgstjeneste som gir kjennetegnes av kvalitet og aktivitet. Jeg er opptatt av at ansatte i omsorgstjenesten skal møte brukernes behov, enten det dreier seg om grunnleggende omsorg og pleie, medisinsk oppfølging, eller det helt grunnleggende behovet for et meningsfullt hverdagsliv. Da må vi styrke kompetansen hos de ansatte på flere områder, og vi vil derfor gjennomføre også et kompetanseløft i omsorgssektoren. Vi vil ta i bruk alle gode krefter for å sikre brukere i helse- og omsorgstjenesten med høy kvalitet, mer valgfrihet og større mangfold i tilbudet. Kultur og aktivitet, deltakelse, tilhørighet og fellesskap er grunnleggende i dette arbeidet. Så jeg vil takke interpellanten for å ta opp en viktig diskusjon som handler om et vesentlig innhold i gode tjenester, men ikke minst om et vesentlig innhold i alle menneskers liv.